Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger der skyet det til i formiddag, og det var veldig tette tåke. Det har blitt litt lysere, litt lettere. Så det skal være bra utover resten av dagen. Rundt 15 grader, men temperaturen dette er kraftig til i morgen. Og på tirsdag da kommer det regn, så langtidsutsiktene for Stavanger er så som så. Men det ser faktisk ut fremdeles som at det kan bli fint vær på 17. mai og regn på 18. mai. Vi får håpe på det gode været på 17. mai. Uken før det er heller ikke så verst i Stavanger. Ha en riktig, riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Nå begynner det stige her oppe! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal folk ut og utlovvæsen til.